Tidligere så har vi sett at det går an å regne ut areal mellom en graf til en funksjon og x-aksen. Så hvis vi har en funksjon her, x-akse, f av x, og et intervall fra a til b, så er det mulig å regne ut arealet her. Som integrale, skal vi se, integrale fra a til b av f av x, dx. Og da må f av x være en kontinuerlig funksjon, og må være positiv i intervallet, så blir arealet her positivt. Ellers, hvis en kommer ned under x-aksen, så blir det negativt, og da må en ta hensyn til det. Men det kan være like aktuelt å finne arealet mellom to funksjoner, hvis vi har den situasjonen som det her. Vi har en funksjon f av x som er større enn g av x i et intervall fra a til b. Hva er nå arealet av det området mellom de funksjonene fra a til b? Det skal vi se på nå. Så la meg prøve å være litt presis her. Hvis f av x er større enn g av x i intervallet fra a til b, så arealet av området avgrensa av linja x lik a, funksjonen f av x, linja x lik b og funksjonen g av x lik, ja, jeg valgte å kalle den a her, men det er det bestemte integralet fra a til b av f av x minus g av x dx. Og i tillegg så er det garantert at det arealet er større enn 0. Det kan aldri bli negativt. Og det er litt rart kanskje, fordi vi har sett at hvis vi får arealet her som kommer under x-aksen, så blir det negativt areal. Altså må en ta hensyn til det. Men la meg vise hvorfor det her alltid blir 0 når f av x er større enn eller lik g av x. Så jeg kan skrive en slags forklaring her. Fordi også vi tar utgangspunkt i den her at f av x er større enn eller lik g av x. Så siden f av x er større enn eller lik g av x, da må jo f av x minus g av x være større enn eller lik 0. Og så jeg har tatt og trukket fra g av x på begge sider av ulikheten. Da får jeg g av x minus g av x på høyre side, som blir 0, og f av x minus g av x på venstre side, som blir større enn eller lik 0. Og vi kan godt si at dette blir en ny funksjon, for eksempel h av x lik f av x minus g av x, som er større enn 0 i intervallet. Da vet vi at arealet mellom den funksjonen her, og fra a til b, over x-aksen, altså den funksjonen må ligge over x-aksen, siden den er positiv, eller den kan være større enn eller lik 0. Så konklusjonen her, da må f av x minus g av x være større enn eller lik 0 i intervallet, og da vil det bestemte integralet fra a til b av f av x minus g av x dx være større enn 0. Ja, nå har den dx-en kommet på innsiden av parentesen der, men blås i det. Jeg kan godt ta et kjapt lite eksempel her, bare for å vise at det kan stemme, i hvert fall i ett eksempel. Så jeg har funnet på en oppgave her. Vi har to funksjoner, f av x og g av x, med til og med litt farger her. Så la meg prøve å finne integralet, eller arealet, av området fra a lik 0 til a lik 2, av f av x minus g av x. Og jeg må først sjekke om f av x faktisk er større enn g av x i det intervallet, og det kan jeg se på grafen. Jeg ser den grønne grafen her, den er alltid større enn den blå, fra 0 til 2. Så da kan jeg sette opp integralet fra 0 til 2 av f av x minus g av x dx. Så har jeg f av x her, så skal jeg trekke fra g av x, så jeg får minus 2x i andre, og så får jeg pluss 5x, fordi g av x, der står det minus 5x, men jeg skal trekke fra det, så får jeg pluss 5x, og så får jeg pluss 6.
fordi det står minus 6 her, og jeg skal trekke fra. Og her får jeg dx, og det blir integrale fra 0 til 2 av, og så har jeg x i andre ledd her, så jeg får minus 1x i andre, minus 2x i andre, det er minus 3x i andre. Så da har jeg blitt kvitt den og den, eller jeg er ferdig med de to. Minus x pluss 5x, det er pluss 4x. Pluss 2 pluss 6, det er pluss 8. Så jeg har redusert det her til en annen andregradsfunksjon. Og da skal jeg integrere den. Så jeg får integralet fra 0 til 2. Ja, nå er vel, trenger jeg vel ikke skrive den lenger. Da kan jeg jo integrere ledd for ledd her. Jeg har minus 3x i andre, da får jeg minus 3 ganger en tredjedels x i tredje. Og det blir jo bare minus x i tredje. Pluss 4, det blir da 4 ganger en halv x i andre, som blir 2x i andre. Pluss 8x. Og så skriver vi sånne firkantklammer fra 0 til 2. Og da kan vi skrive, da pleier jeg som regel å sette opp et eller annet, minus et eller annet, for jeg skal jo ha det her satt inn den øvre grensa, minus det her satt inn den nedre grensa. Da får jeg minus 2 i andre, nei, 2 i tredje, pluss 2 ganger 2 i andre, pluss 8 ganger 2, og her får jeg bare 0. For det er jo 0 satt inn i x her, så det blir bare 0. Og minus 2 i tredje, det er minus 8. Så får jeg pluss 2 ganger 2 i andre, det er 2 i andre, det er 4, ganger 2, det er 8. Så får jeg 8 ganger 2, det er 16. Så svaret her, det blir 16. Så arealet av det skraverte området her, det er 16. Helt nøyaktig.